Det ingen som vet. Ingen som har varit så långt nord. The up-and-coming young Norwegian explorer, Roald Amundsen. The British plan to make Antarctica part of their empire. Robert Scott is on his way with 65 men. It appears the only thing he forgot to consider is us. Husk nå, Amundsen. Det viktigste for forskningen I de arktiske øyene ikke hvem som kommer først. Let's just do it. That means we have to lie to everyone. Just think about what happens if we succeed. What if we make it? This is no longer an expedition. It's a race. Og jeg uttrykker meg uklart. Jeg kunne like gjerne vært på en fremmed planet, vi. Og da tenker du altså at det skulle være uten risiko. Du forlater ikke mannskapet ditt for å dø! You can't conquer nature. You just have to play along with it.